Altså, hvor idiot går det an til der? Hei alle sammen, det er meg, Ruby, og velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. Jeg har da ikke postet en video, eller vært aktiv på Snapchat, eller noen av mine sosiale medier en liten stund nå, uten at jeg postet et bilde av himmelen på Instagram, og to stories på Instastory av en quote og noe som handler om korona. Men dagens video handler om alt som har skjedd, årsakene til hvorfor jeg har vært bort, og bare et lite svar og forklaring på alt det dramaet som har utspilt seg de siste dagene her, eller siste uka som har vært. Men før vi hopper inn i videoen, vil jeg bare si tusen takk for 1100 subscribers på kanalen min. Jeg hadde ikke mulighet til å takke dere for det med en gang jeg nådde det, på grunn av alt jeg skal fortelle dere senere. Men bare vit at jeg setter utrolig stor pris på det, og jeg setter stor pris på at dere følger meg og støtter meg. Og en liten disclaimer før jeg starter videoen her for fullt. I videoen her så kommer jeg til å prate om andre offentlige personer, eller om andre personer generelt, som jeg ikke kjente å nevne navnet på selvfølgelig. Men om du har fulgt med på livet mitt de siste to ukene her, så vet du garantert hvem de her personene er. Men det her er bare min versjon og mitt synspunkt på det hele. Jeg er fullt klar over at de personene som er involvert har garantert en helt annen synspunkt og en helt annen versjon, og det er greit. Folk oppfatter ting annerledes, og sånn er vi mennesker, vi oppfatter ting annerledes. Og så er det dem som lyger da for å få seg selv til å se bedre ut. Derfor så synes jeg det er veldig nødvendig med denne videoen, så jeg kan fortelle min side av historien. Fordi nå har ting gått alt for langt til det punktet at jeg har fått hundrevis av hatmeldinger på både Instagram, Snapchat og TikTok. Så jeg føler det på en måte er mitt ansvar da, å forsvare meg selv på en ordentlig måte og en saklig måte. Noe som jeg har vært litt dårligere på tidligere. Men jeg ønsker likevel at ingen skal sende hatmeldinger eller trusler eller mobb dem jeg prater om. Jeg står ikke for det i det hele tatt, og jeg håper at seerne mine og følgerne mine er såpass modne og vet at sånt ikke er greit. Som de aller fleste sikkert vet, så postet jeg en TikTok for en eller to uker siden, der jeg etterlignet en annen offentlig person. For å være helt ærlig, så vet jeg ikke hvem hun jenta er engang. Jeg har aldri fulgt med på vloggen hennes, eller hennes liv, i hele mitt liv før. Men en venninne av meg gjør det, og hun sa det hadde vært en god idé, eller en morsom idé, hvis jeg laget en video der jeg etterlignet den andre offentlige personen. Og jeg tenkte ikke så veldig mye over det, og jeg tenkte ikke over at det skulle skape så, eller jeg visste ikke at det skulle skape så mye oppstyr, så jeg bare gjorde det. Jeg tenkte ikke at det skulle ha så store konsekvenser videre, eller at hun jenta skulle bli lei seg på noen slags måte, som var en veldig dum tanke av meg, og veldig dumt av meg. Jeg er egentlig ikke en sånn person som henger ut folk, eller etterligner folk, og sånn der. Jeg gjorde det bare fordi jeg trodde det var gøy, og rett og slett, det var bare for lettis. Det er mange som kalte det for mobbing, men det eneste jeg gjorde var bare etterligne måten hun jenta pratet på, og refererte til noen ting hun hadde sagt tidligere. Så når jeg begynte å få en masse stygge meldinger angående videoen min, så syntes jeg det var litt rart, fordi som sagt, jeg visste ikke hvem hun jenta var engang. Jeg gjorde det bare for at venninna mi syntes det var gøy, og det gjorde jeg også akkurat i det øyeblikket. Og jeg hadde et valg om å slette videoen, eller å kommentere tilbake til alle de her folkene som drev og kommenterte stygge ting på videoen min. Og da valgte jeg nok det verste valget jeg kunne ha valgt i den situasjonen. Jeg valgte å kommentere tilbake til folkene som kommenterte på videoen min, og lage masse oppstyr og drama, fordi rett og slett jeg trodde det var gøy og underholdende. Noe som ikke var gøy i det hele tatt, og skikkelig dårlig gjort. Men så følte jeg liksom ikke at jeg kunne slette videoen heller, for da kom folk til å tro at jeg var en pyse, eller ikke klarte å takle alle kommentarene jeg fikk, eller takle kritikk, eller at jeg liksom ikke står for det jeg gjør. Og jeg står for alt jeg gjør, så jeg lot den bare stå opp.
Når jeg kunne i stedet bare ha lagt meg flat, bedt vedkommende om unnskyldning og slettet videoen. Altså, hvor idiot går det an til å være? Men man lærer hele livet. Og det beste er jo at jeg innser feilene mine nå, og at jeg legger meg flat. Og jeg har bedt vedkommende om unnskyldning, og det er lagt bak meg. Så jeg håper dere ser det, og dere som kanskje følger meg på TikTok, kan også legge det bak dere. Og bare skjønne at alle gjør feil, ingen er perfekt, og at man lærer hele livet. Ok, så over på det mest største dramaet jeg har hatt i hele min offentlig personkarriere noensinne. Om du virkelig har vært en seer av meg, eller nylig begynt å se på meg de her siste to ukene, så vet du at en eksvenninne av meg, som også er en offentlig person, laget en video, eller postet en video offentlig på Snapchat, der hun liksom exposed meg. Og det var da foran tusenvis av mennesker. Jeg har litt lyst til å legge inn videoen her, men jeg har ikke lyst til å gi hun noen slags shoutout, eller lag mer drama enn det er. Så jeg bare lar det være. Men bare se for dere masse løgn om meg, og oppspinn, og ikke en hel full sannhet i en video. Det hele her startet med at jeg ikke ville være venn med hun jente her lenger, fordi jeg oppfattet hun som veldig selvsentrert, og bare opptatt av likes og følgere, pluss at hun alltid skulle påpeke hvor mye mer følgere hun hadde med, hvor mye mer subscribers hun hadde med på YouTube. Men det er ikke poenget. Poenget er at jeg følte at hun alltid skulle få frem hvor mye bedre hun var enn meg, og alltid skulle liksom konkurrere med meg. Og det synes jeg er litt rart, fordi man konkurrerer ikke med sine gode venner. Fordi det var vi faktisk, vi var veldig gode venner. Men jeg følte alltid at alt med hun skulle være en konkurranse, om hvem som hadde mer likes, hvem som hadde mer følgere. Og i tillegg så begynte hun å snakke ned på mine bestevenniner, og sa noen ufine ting som både jeg og dem reagerte på. Og naturligvis, når noen sier noen stygge ting om venninnene mine, så kommer jeg til å fortelle dem det. Altså, jeg står ikke og hører på at folk snakker, eller baksnakker vennene mine. Det skjer ikke, liksom. Og jeg synes måten jeg endte vennskapet med hun her eksvenninna mi på, var veldig fin. Jeg forklarte hun at jeg synes måten hun snakket på var veldig ubehagelig å høre på, og at jeg ikke likte måten hun snakket om vennene mine. Og at jeg digget hun, og bare syntes det ble veldig dårlig stemning. Noe som jeg har full rett til å si og mene. Men da ble hun eksvenninna mi veldig opprørt, og hun trua meg med å ta livet sitt. Veldig manipulerende. Og i videoen som hun laget meg, så sa hun at hun prøvde å ringe meg, men at jeg ikke tok telefonen til hun. Noe som jeg gjorde. Og i hele den telefonsamtalen så skrek hun til meg og sa at hvis jeg ikke hørte på hun, så kom hun til å ta livet sitt. Og til slutt så endte hun opp med å legge på, fordi at jeg ikke kjøpt helt den der jeg er offret, og du har nødt til å høre på meg, talen hennes. Og jeg synes personlig det er veldig vanskelig å ta ansvar for andre sine problemer, og ting de sliter med, når man sliter selv. Og da var jeg på en måte allerede lei av hun, og var liksom klar til å kutte hun ut av livet mitt. Og i videoen hun laget om meg, så sa hun også at jeg blokkerte hun overalt. Noe som er løgn. Jeg blokkerte hun kun på Instagram, etter at hun hadde blokkert meg på Snap først, og det var kun senere at jeg blokket hun på vloggen min, fordi jeg rett og slett ikke ville at hun skulle se på hva jeg drev med. Og hun har drevet og nektet på det her, men hun har liksom drevet og laget nye brukere, eller liksom brukt gamle Snapchat-brukere for å liksom følge med på vloggen min. Noe som jeg personlig synes er veldig irriterende og creepy. Tror jeg har blokket sånn 4 brukere med navnet hennes, fordi jeg bare rett og slett vil ikke at hun skal se på hva jeg driver med eller gjør. Og helt ærlig, sånn burde man respektere. Så det jeg tror tippet hun over til å lage en så offentlig video om meg på nettet, var fordi jeg svarte på et spørsmål som jeg fikk på vloggen min, der noen hadde spurt om hva jeg syntes om at hun pratet om meg på vloggen sin. Og da svarte jeg helt ærlig at jeg syntes det var patetisk av hun, og at hun burde komme seg videre i livet og skaffe seg nye venner. Det var kanskje en slem måte å si hva jeg føler på, men da hadde jeg bare fått nok, egentlig, for da hadde hun gjentatte ganger snakket om meg på vloggen sin, og jeg hadde hørt det flere ganger fra folk at hun hadde pratet om meg på vloggen sin, og da hadde jeg bare egentlig bare rett og slett fått nok, og det var grunnen til at jeg sa akkurat det jeg sa. Og da tror jeg bare det klikket helt for hun. Hun postet som sagt den videoen med en haug med løgner om meg. Hun la ut ting som ikke hadde skjedd. Hun sa også at
jeg hadde trua hun med å ta livet mitt før, noe som jeg aldri har gjort. Man tror ikke venner med å ta livet sitt, sånn som hun gjorde til meg, og ikke omvendt. Det er rett og slett ikke ekte venner. Og på toppen av det hele, hun slutter ikke heller. Hun bare fortsetter å poste ting om meg hver dag etter den videoen på storyen hennes på Snapchat. Hun poster flere løgner om meg, drar inn saker som ikke har noe med saken å gjøre, og bare starter en hel hatbølge mot meg. Skulle tro man hadde bedre ting å snakke om under de her koronatiden, men tydeligvis har ikke hun det. Så når hun poster alle de her falske tingene om meg på nettet, så kommer det garantert til å være noen som hiver seg med på hatet. Jeg liker å tenke at mennesker er som sauer. De går i flokk, og de følger flokken. Mennesker liker å ha et felles mål. Så lenge det ikke er dem som blir hatet på, så er det tydeligvis helt ok å sende den som blir hatet på en hatmelding. Jeg har ikke telling engang på hvor mange stygge og ufine meldinger jeg fikk forrige uke. Om hvor stygge jeg var, at jeg måtte drepe meg selv, at jeg var dobbeltmoralsk, at jeg var en løgner, at jeg var en hore, og ditten og datten, lista går videre. Og alle de menneskene kjenner meg ikke engang. De vet ikke min side av saken. De gikk bare rett og slett på personangrep, i stedet for å skrive til meg på en saklig måte. Og alt det der, bare fordi ei eksvenninne bestemte seg for å henge meg ut på nettet, i stedet for å snakke til meg privat. Men jeg var faktisk voksen nok til å sende hun en DM og ba hun om å slutte å poste ting om meg på nettet, og i hvert fall slutte å lyge om meg så offentlig. Og det virket ikke som hun skjønte det jeg prøvde å si. Hun var helt fast bestemt på at det var jeg som hadde gjort noe galt, og at hun var helt uskyldig oppi alt det her. Og jeg bare skjønner ikke hvordan en person kan ha seg til å legge ut så mye løgn og oppspinn om en person, med til og med bilder og video av den personen på nettet, og liksom fortsatt tenke at det du gjør er rett. Så til slutt så berget jeg opp med å snakke til hun, fordi at hun skjønte ikke hva jeg prøvde å si, og uansett hva jeg prøvde å si, så hjalp det ikke. Så da bare bestemte jeg meg til slutt at jeg bare anmelder det til politiet, så det er anmeldt. Men tilbake til at jeg fikk mange stygge meldinger. Etter at jeg hadde lest, og jeg vet det her er veldig dumt, svart på noen av meldingene jeg fikk, så fikk jeg en liten knekk. Det var veldig overveldende for meg at så mange personer hatet meg så intenst over løgn som min eksvenninne hadde lagt ut om meg. Og jeg begynte å tenke sånn, ja, kanskje skal jeg bare gå og dø da, eller kanskje så hadde verden bare vært bedre uten meg. Og de aller fleste vet jo at jeg allerede sliter med depresjon og angst, så det ble bare veldig vanskelig for meg, eller det ble for vanskelig for meg å takle alle de her stygge kommentarene. Så jeg tenkte faktisk på å ta livet mitt. Feila, heldigvis. Men det ble gjort noen tiltak. Jeg ble hentet av foreldrene mine fra den nye leiligheten jeg bor i nå. Innlagt, og så etter det så bare bodde jeg litt hos foreldrene mine. Jeg tok full distanse fra sosiale medier, logget av Instagram, Snapchat og alt mulig. Svarte nesten ikke vennene mine på meldingene de sendte meg, og bare tok helt pause fra verden. Jeg satt liksom bare inn på rommet mitt, og bare liksom så en film, så på YouTube, og alt annet enn å kommunisere med folk da. Men det har definitivt ikke vært lett. Jeg har vært veldig lei meg de her siste dagene. Det går litt bedre nå. Jeg har fått noen fine meldinger fra folk som lurer på hva som skjer, hvor jeg har blitt av, om jeg lever. Og ja, jeg lever. Dessverre. Neida. Jeg bare tuller, ok. Sånn, det er ganske mange som synes jeg kødder veldig mye med døden og sånn, men dere må bare huske at det er bare min måte å cope med depresjon på, egentlig. Men ja, jeg setter veldig stor pris på at folk bryr seg, eller de av dem som ikke hater meg bryr seg. Dere aner ikke hvor mye det betyr for meg, og jeg ønsker ingen sympati fra det her. Jeg vil egentlig bare forklare min historie og min side av saken på en ordentlig måte, og på en litt mer ordentligere måte enn hva det ble gjort sist, fordi sist så gjorde jeg det på Snapchat, og da ble det en veldig rotet historie, fordi jeg er veldig sint i det øyeblikket, og det ble sagt veldig mye som jeg kanskje ikke mener, eller som kom ut veldig feil. Så det her er egentlig eneste hensikten med videoen, å bare forklare min side av saken da. Og som sagt, jeg ønsker ikke at dem jeg har pratet om skal få hat på noen slags måte. Igjen, det her er bare min side av historien. Jeg bare føler at alle som følger meg på sånn Instagram, vlogg og YouTube alltid har noe å si om meg, og
alltid skal snakke om meg som om de kjenner meg. Men de har aldri møtt meg i virkeligheten. Hvis du møter meg i virkeligheten, så er det en helt annen historie. Så det her er vel slutten. Jeg har ikke noe mer å tilføye nå. Jeg vil bare si at dere må passe på hverandre og være snille med hverandre. Og bare husk at alt du leser og ser på nettet ikke nødvendigvis trenger å være sant. Spesielt om det handler om en annen person. Så ja, det var det. Håper videoen her blir tatt imot på en bra måte. Dette er ikke meningen å skape noe mer drama eller styr eller noe mer beef. Jeg vil bare forklare min side, fordi jeg føler at jeg har blitt veldig misforstått og som sagt blitt veldig hatet på de her siste dagene. Så ja, ha det bra!